Takk, gode president. Først vil jeg få takke representanten Oskar Grimstad for å ha reist denne debatten. Og det er slik at både Høyre og FRP har vært opptatt av dette temaet ganske lenge, og i 2011 så ble det fremme et dokument 8-forslag om dette temaet her, hvor man altså foreslo at regjeringen skulle foreta en gjennomgang av nettopp rettssikkerheten for fiskere. Og etter å ha hørt statsråden her i dag, så kan jeg være helt enig i det at hvor man definerer dette begrepet rettssikkerhet har nok hatt en stor betydning for hvordan ulike statsråder har håndtert dette, egentlig ganske sammenfallende og likt. Så det kan nok kanskje være litt sånn begrepsforvirring av oss, og ikke minst av andre også i samfunnet. Men likevel så mener jeg at dette her handler egentlig om maktmiddelbruken til forvaltningsapparatet vårt, og hvordan dette har vært utøvd i enkeltsaker. Så jeg ønsker, gode president, å få lov til å vise til et eksempel fra min heimkommune, der det var en kystfisker, Bogasund, som det var i, enten var det i 2014 eller 2015, om høsten i oktober, så ble han altså tatt for å ha innrapportert 18% feil av fangsten sin på makrell. Og han hadde hatt 16 tonn med is ombord, og det var utrolig vanskelig å estimere hvor mye makrell det var i fangsten hans ombord. Men han kom til land, så dette ble veid, så var det altså 18% feil. Og det var midt i sesongen, han kunne ikke påvirke totalfangsten sin, eller totalkvoten sin i særlig grad, ikke i hele tatt egentlig. For summen av kvoten var jo konstant, og hadde jo ikke noe med dette å gjøre, at han hadde bommet på å innrapportere korrekt tall. Og denne saken her, den ble jo anket, og det er jo også en utfordring at det er samme forvaltningsapparatet som behandler ankesakene også, men alt er altså opp med en bot på 10 000 kroner og inndragning av fangst på 75 000 kroner. Og det er jo slik, vi kan jo alle være enige i at det skal ikke lønne seg å være kjeltring, det kan vi være helt enige om alle sammen, men det står litt i kontrast allikevel, denne inndragingen av denne fangsten på 75 000, når man på en måte ikke hadde noe økonomisk gevinst av dette, og som hadde han hatt muligheten til dette. Og da vil jeg gjerne lese opp og referere til et skriv som jeg fikk til næringskomiteen i våren 2011, da tidligere statsråd skrev: «Jeg vil understreke, altså sitat, jeg vil understreke at administrativ inndraging ikke er en sanksjon. Administrativ inndraging har heller ikke som formål å påføre et onde ved straff, men bare at den som har fanget eller ervervet fangst må gi fra seg fordelen ved denne fangsten ville ha gitt. Altså, en inndraging av merverdien eller gevinsten av det å på en måte ha innrapportert feil. Her var det ingen gevinst. Men likevel så ble det inndratt fangst for 75 000. Og det er dette som står litt sånn i kontrast til hvordan fiskerne opplever hvordan rettssikkerheten da, som enkelte bruker, men så kanskje helt feil, men hvordan den administrative inndragingen forvaltes og nivået på den administrative inndragingen. Men jeg setter stor pris på at statsråden ønsker å diskutere dette og at han er lyttende til disse utfordringene. Og jeg håper at vi kan ta dette med oss i det videre arbeidet også, slik statsråden signaliserer, og kanskje så på nivået på disse administrative inndragingene, og opp mot forseelsen og gevinst, muligheten for og gevinst av den forseelsen som er begått. For det, med de rapporteringsrutinene som er i dag, og du ikke kan påvirke totalfangsten din og egentlig fiske mer enn det du har kvote på, så er det urimelig for mange å bli fratatt en stor del av kvoten sin fordi at de har bommet på innrapporteringen. Du mister både det du har på en måte innrapportert feil, og det oppleves rett og slett som en straff, selv om det i loven sier at det ikke er en straff med administrativ forføyninger.